Hallo folkens, Henrik her. Lenge siden sist. Jeg har bare lyst til å snakke om et lite spillprosjekt jeg har drevet med i det siste. Et spill som jeg foreløpig kaller for Project 1996, men det er bare et midlertidig navn. Jeg vet ikke hva vi kaller det ennå. Men jeg tenkte før jeg viser selve spillet, så tenkte jeg at jeg kunne vise hvordan dere kan få tak i det. Så vi skal gå gjennom prosessen sammen i hvordan vi får tak i spillet. Du går til en side som heter Itch, om du ikke har hørt om det. Itch.io. Da kommer du inn her. Du trenger ikke å lage en konto her, tror jeg. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg har en konto, så jeg tror ikke du trenger å lage en konto for å laste ned gratis spill her. Men det er i hvert fall på denne siden du finner det. Og du søker på Project 1996. Og der har du spillet. Det er dette her. Yes. Så da kommer du her til. Det er også en link i beskrivelsen, sånn at dere slipper å finne veien inne her selv. Og da kan du trykke Download now. Hvis du har programversjonen av dette, selve programmet Itch, så kan du gjøre det enda enklere herfra. Så jeg har da spillet oppe her, så jeg kan bare lukke denne nettleseren. Men dere kan laste ned herfra hvis dere vil. I hvert fall. Så du trykker på installer. Som tar relativt kort tid, for spillet er ganske lite. Så installerer han, og da er vi klar. Ok. Så da er det bare å trykke start, og da skal den kjøre. Og med en gang vi starter, så starter spillet. Og du kan spille i full screen, men jeg får ikke vist det i denne videoen, for måten jeg fanger opp bildet på skjermen og lar meg ikke vise full screen. Men ja. Så det du skal gjøre i dette spillet, er at du skal treffe fiender med denne ballen her. Og så må du ikke bli truffet av den sjøl. Og det er disse slags svarte skapningene oppe i luften her som er fiendene, da. Du kan også skyte sånn som dette. Så der traff jeg første fienden. Skal vi se. Der. Når du har drept alle fiendene som er på banen her og nå, så kommer neste fiendene inn i banen. Du kan bruke dine skudd til å ødelegge motstanderens, nei, ikke motstanderen, fiendene sine skudd. Og du kan bruke for å dytte ball rundt, basically. Men ja, du kan også bare sparke ball selv. Akkurat nå spiller jeg med en kontroller. Ja, du kan hoppe også. Og du har liv. Du har 5 liv. Nå står det at jeg har 3 liv igjen, men det er et nullte liv også, så det er på en måte 4 liv. Så. Å, Gud. Jeg burde kanskje ikke ha hoppet der. Sånn, ja. Ok. Jeg kommer ikke til å spille gjennom hele spillet. Det er et veldig kort spill. Det er et veldig kort spill. Vi er vel en fjerdedel gjennom spillet nå. Omtrent. Skal vi se. Å, Gud. Ball var litt rask, så jeg klarte ikke helt å nå han. Men ja, til tross for at det er ganske kort, og ikke så veldig dypt. Det er litt dypt, tror jeg. Altså, det er jo spørs hvem du spør om dette er et dypt spill. Men jeg har prøvd å legge litt sånne små detaljer inn i det, for eksempel. For eksempel scoren oppe i høyre hjørne. Hver gang du skyter et skudd, så går scoren din 1 ned. Og hvis du har 0 i score, som er det du begynner med, så har du ikke lov til å skyte. Så sånn er det. Det er masse andre små detaljer også. For eksempel at hvis du ikke beveger deg til en av sidene mens du slår ballen, så får ballen faktisk mindre fart. Det er en ting. Og enda flere små detaljer. Å, Gud, så fort ball gikk nå. Ja, så har du disse fiendene her, som har to liv istedenfor 1 liv. Så du må treffe dem 2 ganger. Det er én ting til med dem, som er
som er spesielt med de to finnene der, men jeg vet ikke om jeg skal si det. Kanskje jeg klarer å finne ut av det selv hvis dere prøver. Så ja, og her har vi bossen, som er den siste delen av spillet. Han har 15 liv, nå har han 11 liv igjen. Og ja, ball beveger seg litt rart av og til. Jeg har aldri lært fysikk, så jeg måtte bare prøve å finne på min egen fysikk og finne ut hva som funket. Jeg tror ikke jeg har gjort det riktig, men det noe lov å prøve seg. Åh gud. Ja, og hvis du feiler og mister alle livene, så er det tilbake igjen til start. Og musikken har jeg også laget selv for de som lurer på det. Og der pep telefonen min, det passet jo dårlig. Men ja, oppe i venstre så har man en FPS counter. Og det er vel det meste å si om spillet egentlig. For mer spesifikk informasjon angående kontrollene og hvordan den styrer og sånn, ja, det har en meny her forresten. Dette er, som dere kan se her nede, versjon 0.2.0a. Og den første offentlige versjonen, som man kan faktisk laste ned. Men inne i selve spillfilene, skal vi se, hos meg blir det på itch, der tar Project 1996, ja, versjonsnummeret her, readme.txt. Her finner dere all eventuell informasjon som dere trenger, litt forskjellige ting som hvilket program å kjøre hvis dere vil kjøre det direkte herfra, kontrollene for hvis du spiller med kontroller, eller hvis du spiller med tastatur, og litt sånne ekstra info som kan være litt greit å være obs på da. Men ja. Og det er egentlig det, så jeg tror ikke jeg har noe mer å vise. Så jeg håper i hvert fall at noen av dere kommer til å prøve det, og kanskje gi meg en liten tilbakemelding. Man kan gi tilbakemelding her, legge igjen en kommentar her inne i programmet, eller dere kan legge igjen en kommentar under YouTube-videoen. Så ja, det er opp til dere. Jeg blir veldig glad hvis dere legger igjen en kommentar. Og det var egentlig det. Så nå må dere ha meg unnskyldt, jeg har noen kjeks som må spises, så vi snakkes. Ha det bra, folkens. Ha det bra.